Jeg skal hilse den bitch jeg pakket her ute på faen. Skal jeg vise deg Bob egentlig her? Dere vet ikke jeg er Bob her. Jeg er Bob. Jeg er nisser som hjelper. Jeg hjelper alle dere pakker og sånn. Jeg tror ikke disse liker meg sånn. For jeg får 20 kroner timen. Faen, altså. Jævla nisse. Hva skal vi skrive? Du får velge. Kameramann. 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 Faen, kameramann. Sånn. Jævlig kaldt. Hei. Synes det er en veldig god hils til henne. Faen, altså. Hvis jeg kan du si ja. Vi kommer til å kutte ut, det tror jeg. Ok. Se. Lille hilsen. Jeg ser at den blir sant. Ja, det er en B. Det er en B. Så I, og så T, så C, så H, faen. Kutt.